Her er det god stemning. Oh, ja. Ja, det er bra. Nå er jo dere først ut, men i denne runden så skal alle på lagene få prøve seg. For det handler om å sanke poeng som blir viktig å få med seg videre i duellen. Kun de tre mest populære svarene fra norske folk står på tavla. Og poengene dere vil få representerer altså hvor mange nordmenn som har svart det samme som dere. Forstått? Har du spurt folk fra hele landet, eller? Og nå begynner politikeren allerede nå. Seriøst. Titt! Appetitt! Appetitt! Vi har spurt 100 nordmenn. Ja, okay. Det er forhold. Ikke noe info. En hånd på ryggen og en hånd på bordet. Må du oppføre det? Ja, da. Her handler det om å svare kort. Og du begynte jo med å kverulere med meg. Nei. Jo. Jo, det gjorde du. Du stilte spørsmål ved vårt representative utvalg av nordmenn. Du var i gang fra første sekund. Hvordan skal det gå med deg når du må svare kort i kveld? Jo, men det går rimelig greit, det skjønner du. Ja. Altså, men jeg er veldig opptatt. Du har svart kort nå, kjempebra. Supert. Veldig fint. Jeg skal ikke svare ja. Hei! Han fortsetter. Han holder på å ende opp på det korte svaret sitt. Men du, Bahare, hvordan er det når du og Per konkurrerer? Vi konkurrerer på veldig sunt måte. Okay. Ingen av oss tror jeg er dårlige tapere. Så den som fortjener... Ingen av dere to er dårlige tapere. Snakk for deg selv. Ja. Jeg skulle til å si det også. Snakk for deg selv. Vi har spurt 100 nordmenn. Nevn et sted du kan trykke. Og alle sammen svart at du kan trykke her for å abonner. Og du kan trykke her for å se flere videoer fra familieduellen. Så nå må du trykke da. Trykk her. Eller der. Eller du kan trykke her. Eller der. Eller begge plasser. Trykk. Det blir veldig trykk av stemning hvis du ikke trykker noe, for jeg står her og bare sier trykk. Si en gang til. Trykk.